because you're the loser. Yes! Hotell Syden er tilbake i morgen til samme tid. Nå etter pausen besøker vi en familie i Oslo i Hjelp han pusser opp. Vi får se om han lykkes med å gjøre samboeren fornøyd hvert øyeblikk. Hotell Syden i samarbeid med Nå pizzabunn fra Tine. Enkel og rask hjemmelaget pizza. Laredot.no. Mote på fransk. Og Unibet.com. Av spillere for spillere. Det gjør så vondt i skjermen. Åh, bli ferdig, ja. Ikke scroll. Ikke scroll. Nei! Telenor gir deg nå 3 måneder ubegrenset mobilbruk til engangssummen 249 kroner. Bestill på telenor.no. Din egen frokost på melk.no. Verdens beste fotballturnering. Champions League. Det gjeveste trofeet i Europa. Vi har satt i deg alle de største stjernene. Alle øyeblikkene. Alle målene. Følg ditt lag i verdens beste turnering, Champions League. Jeg drar ofte på kjøpesenteret, og så har vi valgt å ikke betale regningene. Deres økonomi er et mareritt. Alt i alt her, så ligger det jo forbruksgjelden for 900 000 kroner. Det bare ble sånn. Luksusfellen i morgen 20.00 på TV3. Har du sett det første tegnet på et pengeproblem? Hva gjør du med det? Lukker du beinene og håper det skal gå over? Det skjer ikke. Men vi i Luksusfellen kan hjelpe deg med å få orden på økonomien. Søk Luksusfellen på tv3.no. Her og nå på TV3 skal vi besøke en småbarnsfamilie på Grünerløkka i Oslo i Hjelp han pusser opp. Eller så kan du se Brødrene Dal og Vikingsverdets forbannelse på TV 1000. Så minner vi om Gumball 3000 med Tommy og Morten på Viasat 4 21.30 i kveld.